Det jeg har lurt på, er det noe liv etter fotballen, for eksempel? Det har gått mye rykter, for eksempel, om ja, en spiller som om han rett og slett ikke har vist seg på stadion nå i år fordi at han var sur. Han hadde kranglet med ja, ledelsen i Viking og dette greiene her, og så sitter jeg liksom og lurer på, hvor ble det av? For eksempel, jeg mener at han var en av Vikings beste, eller jeg vil si en av Norges beste høyrevinger. Han sier selv at han ikke er på stadion for det er alt for mye å gjøre. Hva gjør Gunnar Aase nå, for eksempel? Sola Taxi, pizza, trav Gunnar. Ja, men det var... Å faen, er det så sent nå, ja? Ja, nei, jeg vet jeg skulle hente deg for det, men det som var greia, jeg kunne ikke levere pakken, for det at den var så jækla tung, viste det seg. Jo, nei, faktisk, når jeg skulle lufte, jeg fikk den der leie, jeg har jo den der skinken i lårhøna, vet du. Ja. Nei, men hør nå her, da. Jeg kunne ikke levert den allikevel, for er det du som har den bikkja? Ja, jeg er allergisk, jeg, vet du. Ja, nei, så det... Hør nå her, jeg prøver jo. Hør nå her, du. Vet du hva, du. Årlige linjer her nå, så jeg skal... Virker hver gang det var rett før det, altså. Nei, altså, nå er det så jækla mye å ta seg av, vet du. Så jeg har startet et sånt firma, da. Så jeg kaller for Sola Taxi, pizza og trav. Og men det er ikke bare det jeg holder på med. Jeg holder på også med videoutleie, kranutleie, vaske ut av hus. Og så holder jeg også på, jeg tar en del bilder da, av hus. Den var jo bankers, den jobben der da, for det at folk vil jo helst at huset skal se best mulig ut, så de tar jo bare bilder når sola skinner, så å si. Så den er jo nok så grei. Så det var meningen, det skrev jeg unna med en gang. Men i tillegg til det så jobber jeg litt sånn på TV Vest, der jeg leser travtips. Men i stedet for å få lønn da på TV Vest, så sa jeg at du, kanskje jeg heller får en sånn bytteavtale, hvor jeg heller da får reklame igjen. Så jeg kan få vist litt reklame for firmaet mitt, ikke sant? Jo, det var greit det. Så jeg har... ja, jeg kan jo ta den nå, hvis jeg skal høre reklamen min. Hva dere syns? Kan du huske den gang når Gunnien sprang, og Viking og Bjarne Berntsen sang, og Viking vant hver eneste kamp, og plaskene ga deg pant. Det er lenge siden nå, men vent og sjå, Gunnien han har fått tida til å gå. Er det noe du skulle ha gjort, med Gunnien går det fort. For Sola Taxi, pizza og trav, der er ikke en ting så jeg ikke tar meg av. Er det løp og forus og gallopade, legger jeg inn en liten skade. Den Gunni-finta, vet du. Hadde jo den på fotballen, Gunni-finta. Vi har den ennå. Så ringer det Sola Taxi. Det er å spørre hva Gunni-finta er. Så er det at vi passasjerer i da, hvis du skal fra Tananger til Hinna, at du kjører om Egersund uten at de finner ut av det. Det er jækla stilig, den der. Sola Taxi, pizza, trav Gunnar. Ja? Åja, det er så lenge siden det, ja. Det var den med ekstra ost. Ja, nei, han ligger baki her. Ja, nei, det er klart han er kald nå. Jo, men nå er det jo nok så sekk. Hvor du bor henne da? Solabakken, ja. Det er jækla bratt til den. Det er mye giring da, vet du. Ja, men du, hør nå her. Jeg kan jo ikke gjøre det. Hør nå. Jeg prøver ut årlige linjer her, så det funker hver gang den der sitter, altså. Jeg regner og vind, jeg kjører rundt. Ja, det er så lenge det ikke gjør vondt. Hvis du er sulten og sugen på mat, har jeg pizza liggende bak. Jeg har den duringen på det. Nå er jeg ikke lenger vikinggutt.
Bjarne den drede, han trua med kutt i lønna mi. For å bli eksabatta, jeg har ikke tid. For Sola, taxi, pizza, trav. Der er ikke en ting så jeg ikke tar meg av. Hvis du er sulten og sugen på mat, har pizzaen liggende bak hodet. Sola, taxi, pizza, trav. Gud, det skrives med store bokstaver. Sola, taxi. Hallo, Gunnar, ja. Ja? Hvor du er henne? Tananger, ja. Hvor du skal hen? Ja. Nei, altså, jeg kjører ikke lenger til Solakossen, jeg. Nei, i hvert fall ikke nå. Jeg blåser jo opp også nå, vet du. Men du, hør nå her, møt meg på halvveien da, vet du hvor S-ord med Solakossen er? Hvis du bare går ned der, kan jeg hente deg. Men du, hør, årlige linjer. Funker hver gang, altså det var. Så Sola, taxi, pizza, trav. Der er ikke en ting så jeg ikke tar meg av. Er det løp på forus og gallopade, legger jeg inn en liten skade. Sola, taxi, pizza, trav. Der er ikke en ting så jeg ikke tar meg av. Sola, taxi, pizza, trav. Det tar helt av, vet du. Sola, taxi, pizza, trav, det Gunnar. Hva nei, nå kan du sende inn en bytte jeg nå? For nå er det for sent, altså.